Å stille spørsmål om hvem som er syke, er det den enkelte, eller er det samfunnet? Og vi vil gjerne høre fra de som jobber med inkludering, hva utfordringene består i, og ikke minst hva de bidrar til. Og så har vi fått med oss et par politiske sånne tenketanker som skal drøfte litt rundt disse spørsmålene etter hvert. Et av de temaene som vi er opptatt av, er hvordan pandemien har ført og vil føre til endringer i behovet for arbeidskraft. Og bare for et par uker siden så var jeg på en rundreise med på Sørlandet, og mange av dem nevnte at dette med mangel på arbeidskraft var en utfordring. Det er vanskelig å få tak i folk med riktig kompetanse, og samtidig så er det veldig mange som faller utenfor arbeidsmarkedet. Er det nå da etter pandemien hvor det ropes etter arbeidskraft på tide å få gjort noe med å få flere ut i arbeid? Settes det inn nok krefter rett og slett? Den siste tida så har kravet til telling og rapportering og tilbakemelding blitt så omfattende at i hvert fall våre tillitsvalgte sier at nok er nok. De ønsker å benytte tida si på å bistå de som virkelig trenger det. Ikke bruke tida på det som telles og telles kan. Så kan vi teste ut litt med tenketankene, som om de tror at dette med anbudsspøkelse som har hengt over oss i lang tid nå, er jaget ut for godt eller låst inn i et skap for lang tid fremover. Og dette har jo vært et viktig spørsmål for FLTs tillitsvalgte, i hvert fall de siste årene. Jeg vet også at arbeid og inkludering i NHO har vært opptatt av anbudsspøkelse som har flakset rundt. Og så vil vi åpne for spørsmål både på Facebook og til deltakere i salen mot slutten av seansen. Og jeg kan love dere at dere blir ikke filmet det som ikke vil. Da tror jeg bare kan si at jeg overlater ordet til Karin Yrvin, som er vår politiske rådgiver i FLT. Ordet er ditt, Karin, og takk for oppmerksomheten så langt. Ja, jeg heter altså Karin, og jeg skal trekke dere gjennom programmet her i dag. Vi har to endringer i programmet. Det ene er at Tuva, som skulle snakke om regjeringsplattformen, hun er veldig forkjølet, og vi fant ut at det kanskje var best at hun satt foran PC-en i dag, men det gjør hun. Hun sitter og følger med på hva vi snakker om, debattene, og skal ta med seg signalene. Og jeg tror kanskje jeg kan love at hun sitter litt på Facebook og ser på kommentarene også. Så da starter vi. Vi var egentlig litt lettere, for da får de andre innlederne litt tid. Og det er jo viktige problemstillinger de skal ta opp. Den første vi skal høre på talerlisten er Yngve Åshold. Han skal snakke om trender i arbeidsmarkedet. Vær så god, ordet er ditt. Ja, tusen takk for invitasjonen. Jeg heter Ingvar Åshold, jobber i NAV som kunnskapsdirektør. Og vi jobber jo mye med å overvåke situasjonen på arbeidsmarkedet. Og hatt det ganske spennende siden det smalt, vil jeg si. Og jeg kan også si at det er jo ingen arbeidsmarked, det er jeg litt stolt av, da. Det er ingen arbeidsmarkeder i verden som har vært så godt overvåket og som har kunnet gi så gode, nærmest daglige rapporter over utviklingen i ledigheten som det vi kunne i Norge. Så for viktige politiske beslutninger da, så var det smittetallene og innleggelser, og så var det ledighetstallene fra NAV som egentlig sa mest om hvordan denne pandemien gikk. Når vi ser på hvordan dette har slått inn, så er det jo noe, sånn, det er jo noe helt ekstraordinært, det vet alle om. Men hvis vi sammenligner med hva vi har opplevd tidligere kriser, som har vært veldig også store, rystende kriser i norsk arbeidsliv de siste årene, sånn som finanskrisa. Skal vi se. Nei. Nå ble det skjedd et eller annet. Der, ja.
Finanskrisen og olje, det som skjedde rundt oljeprisfallet og ledigheten på, særlig da, på Sør-Vestlandet, så nådde vi jo liksom ikke opp i nærheten av de toppene vi hadde her, når vi hadde på maks ledighet. Og det er også verdt å tenke gjennom, selv om det er mange ting som norske arbeidsmarkedet er veldig sammensatt, det er mange ting som man må se på, men når vi snakker om tidligere kriser, da, så har ledigheten vært stort sett mye lavere enn det alle andre land opplever som en normal situasjon. Så vi er jo vant til å ha en lav ledighet, men vi har mange andre utfordringer på arbeidsmarkedet. Men det vi også ser er at vi fikk den eksplosive veksten, som vi pleier å kalle nærmest en tsunami, så det var alt bånd datt ut. Vi tror også at det var mange som ble veldig engstelige, arbeidsgivere, arbeidstakere, og da ble det iverksatt en del permitteringer som vi så ble trukket tilbake ganske fort. Det er klart det rammet arbeidsmarkedet utrolig hardt. Og så har vi jo fulgt med veldig nøye. Hva skjer da etterpå? Og vi ser at den har jo liksom ganske så raskt kommet tilbake til normalen, og det observerer jo alle som er her i dag også, at ting har normalisert seg i stor grad. Og så har vi vært veldig, se på hva kan vi si da? Hvor er vi igjen i dag? Og da er egentlig vårt budskap, og dette er litt viktig sånn, utifra hvilken type arbeidsmarkedspolitikk man skal føre, hvilken prioritering man skal gi, og så videre. Så er det sånn at i all hovedsak, og så skal jeg gå litt mer i detalj, så er koronakrisen, sånn som vi så den er langt på vei over, og det gikk jo mye raskere, og vi kom mye mer tilbake til en særnorsk normal situasjon enn det vi hadde kanskje forventet også i NAV. Det skyldes jo selvfølgelig at det skjer just flere faktorer. Veldig mange permitterte er tilbake i bedriftene sine. En del utenlandske arbeidstakere har reist hjem og har ikke kommet tilbake, slik at arbeidsgiver også opplever stor etterspørsel etter arbeidskraft innenfor enkelte sektorer, skal jeg komme litt tilbake til. Og når vi sier at den er over, i hovedsak over da, så er det liksom litt ulike indikatorer som man kan se på, for man kan ikke se på bare én. Og det ene er at vi har faktisk nå en sysselsetting som er høyere enn det vi har hatt på lang tid. Også før krisen. Og dette er jo tall som egentlig vi har vært ganske bekymret for, at sysselsetting i Norge har sånn gradvis har falt litt over tid. Og som har vært grunnlag for Det sier litt om at vi har ikke greid å komme opp på det nivået som har vært veldig klare politiske ambisjoner. Men nå har vi faktisk sett en ganske kraftig vekst det siste året, og er oppe på 69%. Vi håper jo at den skal stige ytterligere, men det er i alle fall, da er vi liksom over en tidligere normal situasjon. Og så ser vi også at ledigheten, den registrerte ledigheten, bruttoledigheten og tiltaksdeltakere, er også veldig lav. Og vi ser her at det er for få år hvor vi har vært vesentlig lavere enn dette. Og i og med at dette tallet inneholder jobbskiftere, så er det en grense på hvor langt det tallet kan gå, og nesten hvor langt det tallet bør gå, før det blir også et signal om at det mangler veldig mye arbeidskraft i arbeidsmarkedet. Så vi ser at av de tidligere 20 årene, så har 15 år hatt høyere ledighet enn det vi faktisk har i 2021. Og for å se på det også fra en ytterligere vinkel, så ser vi også på stillinger, etterspørselen etter arbeidskraft, som også er mye, mye høyere enn det vi har hatt i foregående året. Så nå har vi store utfordringer på å dekke arbeidstakernes behov for arbeidskraft. Og det sier også noe om etterspørselen som finnes. Og som jeg sa, så skyldes selvfølgelig det også at det er en del arbeidstakere, særlig de som er utenlandske, som ikke er tilbake i norske arbeidsmarkedet, og da er det vanskelig å få dekket opp stillingene fullt ut. Sånn at det for å få liksom, utnyttet kapasiteten i økonomien, så er det en stor utfordring, og det
er en viktig jobb for NAV, men også for andre, og så prøve å sørge for at vi får da best mulig match mellom de som mangler arbeid og de som etterspør arbeid. Så det er noe det jobbes ganske mye med, men her er det også mange aspekter som forklarer at man ikke helt treffer. Det kan være kompetansekrav, og det kan altså være at etterspørselen er geografisk ulikt fordelt. Men det som tror også vi skal ha med oss veldig tydelig, det er at vi har nå med den type etterspørsel etter arbeidskraft, og det er ikke bare høyt faglært arbeidskraft vi snakker om her, så har vi også en veldig, kanskje sjeldent mulighet da, til å sørge for at flere kommer i arbeid. Og man kan si det på en annen måte, hvis vi ikke greier det i denne situasjonen, så kan det bli ganske mye vanskeligere i andre situasjoner hvor vi ikke vil ha så høy etterspørsel. Så det er litt sånn, det er også et tidsvindu nå for å faktisk prøve å lykkes. Og så er det selvfølgelig sånn at alt er ikke helt i orden. Og det er mange, mange utfordringer som er punktproblemer i arbeidsmarkedet, eller men som er likevel ikke rokker ved det store bildet, men som er likevel viktige ting som griper fatt i. Og det er at vi ser at dette rammer da geografisk, og noen kommuner opplever høy ledighet. Og vi har Romerike oppe på Ullensaker og Nannestad, som er knyttet opp imot Gardermoen og alt som skjer der, som opplever en høy ledighet, mens omgivelsene og kommuner rundt ikke opplever det samme. Så har vi, bare for å ta et eksempel, en del yrkesmessige utfordringer. Piloter, kokker, helsepersonell. Helsepersonell er et kjent problem, men det er jo ikke blitt kanskje noe enklere heller, når også nordiske helsepersonell som tidligere har jobbet i Norge ikke i like stor grad kommer til Norge. Og samme gjelder selvfølgelig også for kokker. Så her er det både strukturelle utfordringer, men også ting som er direkte koronarelatert. Det som også kan være en lærdom å ta med seg, som jeg tror det norske samfunnet er nødt til å diskutere, det som vi ser veldig mye nå, det er jo hvor avhengig, og det kan vi se når vi ser liksom 20-25 år tilbake, så har det skjedd utrolig stor endring i innslag av utenlandsk arbeidskraft i sysselsetting i Norge. Og mange sektorer er veldig, veldig avhengige av utenlandsk arbeidskraft. Og det vi har sett nå, at vi kan ikke uten videre ta alt det for gitt, at vi alltid vil ha kompetent arbeidskraft tilgjengelig. Så det er jo, hvis ikke de velger å komme tilbake, enten fordi at de har fått en dårlig erfaring med Norge nå, eller opplever at det er bedre å jobbe andre steder, enten i hjemlandet eller i andre land, så vil vi stå overfor strukturelle utfordringer, hvor det er sektorer som ikke får dekket sine behov. Næringsmessig så ser vi også at det er, altså reiselivet, det varierer hvordan de merker etterdønningen av korona. Noen merker det veldig, andre er liksom tilbake i full speed. Og så ser vi at det rammer også noen bedrifter. Det var en del koronaordninger. Mange har fått utsatt skatten sin, for eksempel, og skal nå betale da, ganske mye penger inn til statskassa, som kan gi utfordringer. Men også at det skjer strukturelle endringer, og særlig når det kommer store kriser, så skjer det ofte en del endringer. Altså nye ting vokser fram, andre ting faller tilbake, som blir pushet opp av denne krisen. Og så har vi det mer vanlige, at det er enkeltgrupper som er mye mer utsatt for og eksponert for ledighet og utenforskap enn andre. Og de er NAVs hovedmålgrupper, og det er de som vi skal jobbe mest med. Ja. Så hvis vi skal da se på til slutt, da, hvilke grupper er det som vi ser som vi bør ha et særlig øye med. Så bare for å plukke ut tre utvalgte grupper. Så har vi plukket ut innvandrere, langtidsledige og de som ble permittert når koronaen slo inn. Som alle sammen står overfor en del utfordringer. Og hvis vi ser på ledigheten blant innvandrere, så er de alltid, de opplever alltid en mye høyere ledighet enn en norskfødte. Og det kan vi også se veldig tydelig her, at når pandemien slo inn, så opplevde kan si den norske delen av befolkningen som har norsk bakgrunn, opplevde
selvfølgelig veldig dramatiske konsekvenser, mens innvandrerbefolkningen opplevde jo det dobbelte. Og heldigvis har det også vært sånn at ledigheten blant innvandrere har gått ned etter korona slo inn, og de har altså tatt del i bedringen av arbeidsmarkedet, men de har fremdeles en vesentlig høyere ledighet enn det som er normalen, totalgjennomsnittet, og det ikke innvandrere opplever. Så her er det veldig store forskjeller. Og det er selvfølgelig mange, mange tiltak som må gjennomføres for å kunne redusere dette gapet her. Hvis vi ser på de som har vært ledige lenge, så ser vi at langtidsledigheten den økte umiddelbart etter at korona slo inn. Og det røde tallet, det er langtidsledige. Det er de som har vært ledige i 6 måneder eller mer, og som ikke har vært på et lengre arbeidsmarkedstiltak. Og det er registrerte ledige. Og så er folk går inn og ut av ulike typer tilstander. Så hvis vi tar et litt rausere mål, som fanger kanskje situasjonen på en bedre måte, som sier litt om langtidsarbeidssøkere, som også tar opp i seg folk som kanskje har vært en stund på tiltak, men kommer tilbake til ledighet, eller er delvis sysselsatte, så blir tallet mye høyere. Og da ser vi at den vokste jo voldsomt, og spesielt innslag av delvis ledighet var noe av det som liksom virkelig slo inn når korona kom. At det ble mange, mange flere enn det vi er vant til, som ble da delvis ledige, som hadde noe arbeid. Og der ser vi at nivået her er mye høyere enn det var før korona. Og det er alltid et faretegn, for vi vet at jo lenger du blir stående utenfor arbeidsmarkedet, når det går over lang tid, så er det erfaringsmessig, og det er flere grunner til det, at det er vanskelig å komme tilbake. Så det er tall som gir grunnlag for bekymring, så det er ikke sånn at vi er helt friskmeldte på ingen måte. Og hvis vi tar det siste, som jeg har tatt med, da. Jeg hadde lagt opp til 10 minutter, så vi måtte liksom komprimere litt den her. Så ser vi det at de som ble permittert umiddelbart etter at koronakrisen slo inn, så er det faktisk en del personer som fremdeles da er permitterte og mottar dagpenger. Og det er nesten 9000 personer som har vært sammenhengende arbeidssøkere og permitterte siden den nedstengningen. Og de har nå en varighet på 18-19 måneder. Altså i den store sammenheng så er det ikke mange, men fordi dette gjelder, så er dette nok ganske dramatisk. Og vi forventer, for at disse ordningene her går ut til nyttår, da stopper man. Man har i hvert fall hvis de med mindre de blir forlenget på nytt igjen, men de er nå forlenget fram til nyttår. Og det vil si at det er en del personer her nå som vil da miste retten til dagpenger i løpet av enten, altså dagpengene er forlenget, så er det ganske kort tid da, frem til, for at de kan gå i 2 år. Så de mister rettighetene rundt nyttår, de fleste, og så har de ganske kort tid. Og mange har ikke søkt arbeid i særlig grad gjennom denne perioden, og har ganske kort tid til å finne seg alternativt arbeid. Det vet vi erfaringsmessig. Ja. Og av disse igjen så er det altså som har gått sammenhengende på dagpenger, og de har brukt opp sine rettigheter da, rundt årsskiftet. Så vi er veldig spent på hva som skjer rundt årsskiftet med de virksomhetene som deles har mange permitterte. Får vi mange oppsigelser, får vi konkurser, hva vil skje rundt årsskiftet? Og for disse personene så er det dramatisk. Det er også en del som har fått forlenget dagpengene sine underveis, som normalt ville miste de etter 2 år, men så er disse ordningene forlenget, som også vil miste dagpengene sine 1. januar. Så vi vil få et helt unormalt stort trykk inn på NAV av personer som da står uten inntekt, hvor det blir veldig viktig å se på hvilke alternative tilbud vi kan gi. Så det blir en viktig jobb for oss.
Så oppsummert, veldig mange ting har gått mye, mye bedre enn det vi trodde. Og ting på enkelte områder er i bedre skikk nå enn det var faktisk før korona, som veldig få hadde trodd. Samtidig så sitter vi igjen med en del utfordringer. Vi har de som er de kjente gruppene, og så er det de som har gått veldig lenge ledige, som da nå vil stå overfor en periode hvor de kanskje vil miste rettighetene til, i hvert fall til dagpenger og må på andre typer ytelser. Så det er liksom status, kort fortalt, fra arbeidsmarkedet per i dag. Takk for meg. Tusen takk, Yngve. Vi tar spørsmål i debatten etterpå, mellom Agenda og Civita. Da har vi hørt litt om trendene i arbeidsmarkedet. Nå har vi utfordret NHO på et spørsmål som er hvem er syk, den enkelte eller samfunnet? Og til å svare på spørsmålet så har vi fått Victoria Sparman fra NHO. Vær så god, Victoria. Takk for det. Ja, det er jo en ganske deprimerende titel. Den skylder jo enten på meg eller deg, eller på samfunnet. Så la meg bare først slå fast. Vi har gjort mye riktig i dette landet. Hvis man ser på Human Development Index, som måler ikke sant, hvordan velferden er i Norge sett i forhold til andre land, litt mer enn bare BNP, for man ser på forventet levealder, man ser på utdanning og så videre, ja, da ligger Norge på topp, og det har vi gjort siden 1997. Skyldes dette oljen? Ja, delvis, absolutt. Men det skyldes også den menneskelige innsatsen som vi har puttet inn. Og når vi da ser på figuren her til venstre, så ser dere at Norge sett i forhold til OECD har økt sin andel eller sin rikdom betydelig siden 1970. Og vi har gjort mye rett også i arbeidsmarkedspolitikken. Av figuren helt øverst til venstre her, så ser dere sysselsettingsandelen. Og da har jeg bare merket ut det som er Norge sett i forhold til de fleste OECD-landene. Og da ser dere at Norge ligger relativt langt ut til høyre. Altså vi har en høy sysselsettingsandel sett i forhold til de andre landene. Vi har en lav arbeidsledighet, som vises ved det neste panelet her. Og vi har relativt få langtidsledige. I tillegg, hvis man ser på en utvalgt gruppe, altså de som er de unge mellom 15 og 29 år, de som ikke er i sysselsetting, de som ikke er under utdannelse, av denne NEET-gruppen, ja, da ser dere at også der så har vi en relativt få folk. Og ikke minst, selv om det snakkes mye om at ikke standardjobber øker, så ser dere at sett i forhold til andre land, så ligger også Norge her langt nede. Grunnen til at vi kommer ganske høyt opp er for at vi har en høy deltidsandel, og må ses i sammenheng også med den store arbeidsstyrken som vi har, hvor veldig mange kvinner også velger å jobbe deltid. Og så sist, men ikke minst, så har vi da altså en lav ungdomsledighet. Så vi har gjort mye bra. Men vi passerte 1 million pensjonister denne måneden. Det er sånn at utgiftene kommer til å øke fremover. Vi står overfor betydelige inndekningsbehov. Sånn som vist her ved den røde linjen i den figuren til venstre, så øker inndekningsbehovet kraftig frem mot 2060 og opp til 5,5% av BNP. Og det inndekningsbehovet her, det fører jo til, altså den økende mengden med pensjonister eller eldre, det gjør at skatteinntekter reduseres samtidig som utgiftsbelastningen går opp. Og når er det vi som individer bidrar? Jo, det er en ganske kort periode av livet. Det er altså fra rundt 25 år og opp til 65, der vi netto bidragsytere til samfunnet, mens vi i de andre delene av livet mottar en eller annen form for støtte. Og det er også da viktig at vi får så mange som mulig til å bidra i den perioden. Og det kan vi da se her. Hva er det som ville skje dersom vi klarte å faktisk mobilisere og øke
og øke inndekningsbehovet? Jo, da ser dere her at hvis vi klarer å redusere antall uføretrygda, så viser altså perspektivmeldingen at det er en av de tingene som vil øke handlingsrommet mest fremover. Så det er også viktig å prøve å inkludere så mange som mulig. Jeg vil komme litt mer tilbake til utviklingen i de uføretrygda. Og så har vi da en del andre forhold, ikke sant? Sykefraværet ned mot svensk nivå. Vi vet også det at det er veldig mange som starter på et sykeløp og som ender ut i uføre. Så det er klart at disse tingene henger sammen. Og hvis vi ser da sånn statusbildet, så er det altså da at i Norge så har vi altså 19% av den samlede arbeidsstyrken som står utenfor jobb. Og vi har den høyeste andelen av personer på helserelaterte ytelser, og hele 40 000 under 30 år mottok uføretrygd eller avklaringspenger. Og det her er personer med veldig liten eller kort formell utdannelse. Så er det da samfunnet eller den enkelte som er ansvarlig, eller som kan være med på å påvirke det bildet. Jeg er litt usikker på om jeg kommer til å klare å svare helt entydig på dette spørsmålet, men jeg vil i hvert fall peke på en del samfunnstrekk som kan være med på å bidra til dette. Og da er det i forhold til det velferdssystemet som vi har. Det er klart at det gode utbygde velferdssystemet som vi har, det er veldig positivt, for det skaper likhet i muligheter. Vi har en kollektiv forsikring, vi har barnehage, vi har utdanning, vi har helse. Dette er viktige ting som gjør at mobiliteten i det norske samfunnet, det er fortsatt sånn i dag at selv om altså dine foreldre, hva de har valgt, det vil også påvirke dine barns valg, men i mindre grad enn det man ser i mange andre land. Og det er viktig selvfølgelig i forhold til å se hvem det er som havner utenfor, og hvilket ansvar hver og en av oss har. Vi har i hvert fall skapt et samfunn som skaper likhet i muligheter. Og så har vi da et progressivt skattesystem, fordi dette velferdssystemet koster jo, og det progressive skattesystemet gjør at de som står lengst nede i inntektsfordelingen, de betaler veldig lite skatt. Og det er bra, fordi at det påvirker hvorvidt de velger å delta i arbeidsmarkedet, eller om de står utenifra. Sånn at utifra det så er det på en måte positivt, og det løfter at så mange som mulig kan delta. Og så virker jo da det skattesystemet utjevnende, og at man bidrar da i større grad utifra hvor mye man har mulighet til å bidra med. Men dette lønnssystemet som vi har, det er veldig koordinert. Og som dere ser av figuren, så er det klart at denne frontfagsmodellen som vi har, den har vært med på å løse et makroøkonomisk problem med at hvis man prøver å oppnå full sysselsetting og mobilisere så mange som mulig, ja, så kommer ofte prisveksten med. Og ved at vi forankrer det i frontfaget, ja, da betyr det at vi klarer på en måte å oppnå at lønnstagere får en del av kaka, og den produktivitets- og prisveksten som skjer i frontfaget, ja, det smitter over på hele økonomien. Men, og det har gjort at vi da har både en høyere sysselsettingsandel, og vi har en lavere ledighet enn mange andre land. Men den trekker også opp lønnsnivået i den nederste delen av inntektsfordelingen. Når vi presser sammen lønningene, ja, da betyr det at de som står helt nederst, de må ha en ganske høy produktivitet for at det skal være etterspørsel etter den type kompetanse. Og her ser dere da at Norge, som sagt, det ligger veldig lite langt nede, altså det er veldig små lønnsforskjeller mellom sektorer. Og det kan være med på å bidra til at det blir for lav etterspørsel etter disse, og at Norge har denne negative utviklingen i arbeidsstyrken som dere ser her. Norge har siden i forkant av finanskrisen hatt en sysselsettingsandel som faller.
Og det kan også være med på å bidra til at vi har relativt mange på uføretrygd. Som dere ser her av figuren, og det synes jeg er et ganske skremmende bilde egentlig, det er at antall mottakere av uføretrygd, de andelene for alle aldersgrupper under 40, akkurat den nederste gruppen mellom 18 og 19 år, har ikke en dobling, men alle de andre under 40 har altså en dobling av uføreratene de siste 10 årene. Det finnes noen forklaringer, altså naturlige forklaringer. Blant annet har vi et bedre helsevesen som klarer å få flere med sterke psykiske, fysiske utviklingshemminger som overlever og som bidrar noe til dette bildet. Disse menneskene, det er jo selvfølgelig positivt, og de er med der. Det er også en del regelverksendringer, blant annet det at uføre, altså du må bli uføre for å kvalifisere til en attføringsjobb, og så videre, som er med på å trekke opp disse ratene. Men likevel så skulle man også tro at det at man krever mindre fysisk evne, eller at den fysikken har mindre å si for arbeidsplassen i dag, burde kanskje ha trukket i den andre retningen. Og da synes jeg også det er interessant at Frischsenteret blant annet har en artikkel som viser at det er et betydelig arbeidskraftspotensial blant de ikke sysselsatte. Altså de som står utenfor arbeidsstyrken, og når etterspørselen tar seg opp, ja, da er det sånn at flere av disse også velger eller får anledning til å komme inn i arbeidsmarkedet. Og som det ble pekt på av forrige innleder, jeg tror at denne tiden er veldig viktig for å på en måte mobilisere og sørge for å få alle disse ikke-sysselsatte ut i jobb. Denne rapporten viser også at videregående skole er blitt mye viktigere den siste tiden, og at selv om det er omtrent samme sannsynlighet for å falle fra arbeidslivet, så er det vanskeligere å komme inn igjen. Så jeg tenker at, her er nøkkelen. Det at vi har en sammenpresset lønnsstruktur, vi har et system sånn som vi har laget, vi har løftet lønningene til det minste, ja, da må vi også sørge for å få opp kompetansen blant befolkningen. Her ser dere hvordan framskrivninger av tilbud og etterspørsel fram mot 2030 kommer til å være. Og av den figuren til venstre her, så ser dere på de ulike nivåene. Og selv om det er sånn at det er ganske godt samsvar mellom etterspørsel og tilbud her, så betyr ikke det, når man lager slike framskrivninger, at det vil være en tiltagende etterspørsel etter de med grunnskole. Men det er nemlig sånn at etterspørselen faller, og samtidig så faller også andelen med grunnskole og uoppgitt utdanning, fordi at det er veldig mange som går ut av arbeidsstyrken med grunnskole. Og det er klart at de som går ut av arbeidsstyrken med grunnskole, sett i forhold til de som kommer inn i dag, her kan man undervurdere på en måte den matchen mellom de to. For det er klart at de utdanningssystemet vårt var veldig vesentlig annerledes med de som kom ut i arbeidslivet med grunnskole og er pensjonister i dag, sett i forhold til de som går ut i dag i arbeidslivet med grunnskole. Så her tror jeg bare at man bør peke på at du har veldig mye bedre muligheter, gitt at du klarer å komme over den kneika. Og så er det jo særlig innenfor tekniske fag, videregående skole, at det er behov. Og da kan man lure på, er det da sånn at koronakrisen har avhjelpt eller forsterket disse tingene? Jo, hvis dere ser her, det her er altså et bilde eller en artikkel fra McKinsey som har gjennomgått 8 ulike land. Og her ser dere at disse tekniske fagene, de vil bare øke fremover. Sånn at, og det har mye med koronakrisen og hvordan husholdningenes forbruk er. Vi har i større grad i løpet av koronakrisen valgt å handle på nett. Flere har valgt å sitte hjemme, bruker mindre kollektivtransport enn det vi gjorde før. Flere velger å gjennomføre digitale møter og konferanser, som innebærer mindre behov for reisetrafikk, fly, hotell, konferanselokaler,
Mange av disse yrkene er med personer som i utgangspunktet har lav formell utdannelse. Så jeg tenker at koronakrisen bidrar til å forsterke det bildet vi i utgangspunktet så. Og da er det jo slik at, som det også ble pekt på, per i dag så har det aldri vært høyere etterspørsel målt ved med våre indikatorer også. Våre bedrifter ønsker å sysselsette flere, men de peker på at mangel på kvalifisert arbeidskraft er en faktor. Kompetansebarometret fra oss viser også at 6 av 10 bedrifter sier de mangler riktig kompetanse. 4 av 10 sier at de har tapt markedsandeler. Og 2 av 10 sier at de har redusert virksomheten. Og det betyr da at arbeidsplasser som kunne ha vært der, går tapt fordi virksomhetene velger å redusere. Så ble det jo også pekt på, kan man løse noe av dette ved innvandring? Ja, på kort sikt, men på lang sikt er det også viktig å huske på at de innvandrere vi har hatt i Norge har hatt lavere sysselsettingsandeler, slik at det kan innebære en utfordring på sikt. Da vil jeg bare avslutte. Hva er det da som skal til? Er det da sånn at det var den enkelte, eller var det samfunnet? Jeg har snakket veldig lite om insentivene til hver enkelt, men jeg har sagt at skattesystemet i utgangspunktet i hvert fall er med å støtte opp så langt det lar seg gjøre, med at skatten på de laveste inntektene er så lav som det den kan få blitt, slik at deltakelsen i utgangspunktet skal være der. Og så hører vi jo for eksempel i dag at barnetillegget for uføre ble fjernet i 2016 for å bidra til økt yrkesdeltakelse. Og sysselsettingsutvalget pekte også i forhold til arbeidsavklaringspengene og de ekstra tilleggene som ble gitt til unge uføre, at det kunne være en hemsko i forhold til at folk skulle delta i arbeidslivet. Disse inntektssikringsordningene er kompliserte, og folk står overfor, vi står overfor vanskelige avveininger. Men det er klart at det å sørge for å ha et system som gjør at så mange som mulig har et økonomisk insentiv til å stå i jobb, det er viktig. Og så er det ikke bare den enkelte. Vi må ha tiltak både for arbeidsgivere og for den enkelte. Så dette må virke sammen. Her har dere en type modell som gir tiltak for å redusere risiko hos arbeidsgiver, og den andre tiltak rettet mot den enkelte for å stimulere tilbudet av arbeidskraft. Og jeg tror at begge deler må til for å sørge for å få mobilisert enda flere til å delta. Takk for meg. Ja, tusen takk, Victoria, for at du trakk opp disse problemstillingene og svarte på et vanskelig spørsmål, hvem som har skylda. Tusen takk for det. Det er jo, dere snakker jo litt begge to om å bygge en bro mellom de som ikke er i arbeid og de som er i arbeid, eller, og kompetansen til de som ikke er i arbeid, og arbeidstakerne. Og en som kan svare litt på hvordan det gjøres, er jo Elisabeth Erlandsen fra Spir i Oslo, som har førstehåndskunnskap til dette. Vær så god, Elisabeth. Og vi starter her med å snurre en film som vi gleder oss til å se. Takk. Tusen takk. Jeg bygger broer. Skal vi starte med filmen? Spir Oslo er en arbeids- og inkluderingsbedrift. Vi er 100% heleide av Oslo kommune og jobber på oppdrag fra NAV på Oslo kommune. Vi er NAVs forlengede arm. Vi hjelper folk som trenger å komme seg ut i arbeidslivet, som trenger et fagbrev til å oppnå det målet. Vi vet at alle har ressurser, og vi er flinke til å få fram disse gode sidene ved deltakerne som kommer til oss, sånn at de kan vise sine styrker i arbeidslivet, eller kunne klare å stå i et utdanningsløp.
Og vi ser jo at våre kandidater ofte står i jobben lenger og blir lojale medarbeidere, fordi de har stått en stund utenfor arbeidslivet. Det er lurt for oss arbeidsgivere å ha samarbeid, fordi du får kandidater du aldri kanskje ville fått. Så personlig så vil jeg virkelig anbefale samarbeid med Spir. Spir, de ser mulighetene dine og ikke begrensningene dine. De lytter til deg, og de gjorde virkelig livet mitt helt annerledes. De åpnet opp for tankemønster og muligheter som jeg ikke så jeg hadde. Sånn at jeg må si at jeg er evig takknemlig for de jobbveilederne jeg har hatt i Spir, for det er flere som har hjulpet meg. Det har vært helt fantastisk. Takk. Skal vi se, er jeg nå på neste? Hvor ble den da nå? Fint. Nå er jeg litt bakover. Samfunnsoppdraget. Kort så har jeg lyst til å si at jeg blir veldig stolt hver gang jeg ser den lille snutten om oss selv. Fordi vi er, som bedrift, så har vi et samfunnsoppdrag. Og jeg har jobbet 31 år i denne bransjen. Jeg begynner å bli en godt voksen dame. Og ser at ting, Yngvar, vi har møtt hverandre mange ganger opp igjennom årene. Ser at ting ofte går i sirkel, ser at problemene kan være gjentagende, men annerledes om litt andre målgrupper og sånn. Og det som er vårt samfunnsoppdrag, og nå snakker jeg for tiltaksleverandører i skjermet sektor, når jeg står her som vi er en del av. Vi er forhåndsgodkjente, og vi leverer tiltak for NAV i ikke anbudsutsatte områder. Og det krever et helt spesielt regelverk i dag i forhold til EØS og i forhold til anbudsutsetting og hele pakka. Og vår påstand er i dag som i fjor, som for 30 år siden, vi er NAVs forlengede arm og jobber for og med søkere som ikke uten videre kan nyttiggjøre seg av NAV sitt øvrige tilbud. Altså kanskje de som står lengst unna arbeidsmarkedet. Kanskje de 40 000 unge uføre. De skulle ikke ha vært der da, spør dere meg. Men sånn har det blitt. Alle søkere som henvises til oss har rett til inntak og skal gis et mulighetsrom i tråd med sine framtidsdrømmer. Vekst og egenutvikling. Målet er lønnet arbeid for alle som vil og kan, og noen av bestillingene er å avklare i forhold til potensielle andre rettigheter, fordi de kanskje veldig ofte har gått i en sånn svingdørproblematikk i mange, mange år, uten å finne ut av hva det som er utfordringene her. Det følger også lovverket og krever en god kartlegging av en persons ressurser og behov for kanskje andre løsninger enn lønnet arbeid. Og så har jeg sagt i alle de årene jeg jobbet i den bransjen, hurra, vi har utbytteforbud. Det vi måtte tjene av overskudd, vi er aksjeselskap, men det vi måtte ha av overskudd, det skal brukes i virksomheten til å utvikle attføringsområdet vårt. Til beste for brukeren, til beste for samfunnet. Det er en del av samfunnskontrakten. Rammene er også kjente for oss som er innenfor, men ikke for de som er utenfor. Det er NAV sitt tiltaksregelverk som gjelder for oss i de forhåndsgodkjente, hos de forhåndsgodkjente leverandørene. Og de har gjennomgått betydelige endringer de siste 5 årene. Noen av dem er jeg sint på enda. Etablere egne AS, det må det være. Og hovedeier er kommune, fylkeskommune eller det er ideelle organisasjoner. Vi må være kvalitetssikre i alle ledd etter en europeisk standard. Det betyr at vårt tjenestetilbud og innhold vurderes årlig av eksterne revisorer. Ikke årlig, hvert tredje år. Vi rapporterer årlig til Brussel av eksterne revisorer, og vi må ha kvalitet i alle ledd. Vi gis godkjenning som tiltaksleverandør i skjermet sektor for 4 år av gangen av NAV etter en inngående godkjenningsprosess. Og jeg er en av de bedriftene som står midt oppi det nå. 1. januar til neste år skal vi være 3 bedrifter og ikke en som i dag. Vi skal bygge om til konsern. Det er kriterier i et EØS-regelverk og nye prinsipper fra NAV som gjør at vi må skille ut den virksomhetsdelen som er de forhåndsgodkjente tiltakene for å kunne
bli enda mer transparente på kontroll og bruk av virkemidler. Pengene vi får fra staten. Og vi tildeles plasser innenfor tiltaksområdene. Så jeg har lyst til å si at vi, i dag har vi to tiltak tilbake i Spir, og det er vel gjengs i skjermet sektor over hele landet. Det er det som heter arbeidsforberedende trening, hvor kravet er mer enn 50% tilbake til utdanning eller formidling. Og så er det tiltaket varig tilrettelagt arbeid, der hvor det er mulig og i tråd med tiltaksansvar. Altså der skal de også tilbake til arbeid, og derfor det ligger i NAV-tiltaksregelverket. I forhold til at det er på arbeidsområdene, men det er ikke noe prosentvis krav tilbake til hvor mange som skal tilbake til arbeid. De har også rett på vekst og utvikling i en arbeidsplass som er spesielt tilrettelagt for deres muligheter. Og det er jo litt sånn som samfunnsøkonomen sa foran meg, dette med hvis inngangsbilletten er til et sånn type tiltak at du skal uføretrygd, da biter vi oss selv i halen. Det er jeg helt sikker på. Men jeg har noen ideer rundt det også. Arbeidsforberedende trening kan veldig ofte brukes til en ung uføregruppe for å kanskje få de over i noe annet. Og jeg tror at det er et viktig virkemiddel. Skal vi se om man trykker for hardt? Ja. Nei? Der. Et praksisnært blikk på hindringen har jeg sagt. Jeg kommer snart til alle mulighetsbildene. NAV, en dør inn, en dør ut. Det var den store velferds- og NAV-reformen på begynnelsen av dette årtusenet. Og jeg bare spør, virker den etter de gode intensjonene den avtalen hadde? Eller er fokuset for bredt? Og nå er jeg ikke... NAV har masse saksbehandlere med masse kompetanse innenfor dette fagfeltet som også vi jobber. Det er ikke de jeg er ute etter. Men er de for store, lurer jeg på noen ganger. For store skulle trygd og sosial vært et sted å arbeide et annet. Det har jeg sagt før. Ikke sant det her, Yngvar? Tallene fra NAV i november 2021, 196 000 registrerte med nedsatt arbeidsevne. Det går jeg i den andre enden kanskje av de tallene du viste, Yngvar. Men dette er altså personer som da har arbeidsavklaringspenger. Og i forslaget til revidert statsbudsjett av den nye regjeringen som står nå, så er det da foreslått 50 000 tiltaksplasser til denne målgruppa. Så sier jeg, det er min påstand nummer en, ikke reduser tiltaksplasser når ledigheten ellers går ned. Det er i slike tider hele arbeidsinkluderingsfeltet, og da snakker jeg hele feltet, har muligheter, kanskje litt større muligheter, litt bedre tid til å jobbe på individnivå med de brukerne som trenger litt ekstra. Det henger sammen disse justeringene, så når ledigheten går ned så blir det mindre til tiltaksplasser. En gang i verden så heter Wergelandspølsa. Det er som du bare klemmer på den ene siden og så blåser opp på den andre. Jeg tror det er viktigere enn noen gang at det jobbes for å få enda flere inn av de som står langt utenfor. Vi som er disse forhåndsgodkjente skjerma- og tiltaksleverandørene har i dag 5500 plasser i AFT og ca. 3000 i VTA på landsbasis. Og varig tilrettelagt arbeid er det altså, unnskyld uttrykket, inngangsbilletten at du har fått eller vil få uføretrygd. Men så har du VTO som er det samme hos ordinære arbeidsgivere. Der må du også ha uføretrygd for å få jobb. I sum så er dette 17% av tiltaksplassene i Norge som er avsatt til de med størst behov. For vi jobber med de som ikke automatisk lar seg løse av andre tilbud. Påstand nummer to. Det er manglende fleksibilitet i bruk av virkemidler. Det hjelper ikke å komme nesten i mål. Du må i mål. Det er det der nesten-begrepet som har hengt. Nå snakker jeg lang erfaring, også i praksisfeltet, men også som sånn sentral jobber. Det er veldig viktig at personer følges helt i mål, og ikke like før målstreken, og så slipper du dem, og så er de tilbake igjen. Og det er det mye forskning som har vist er litt sant. Vi snakker arbeidsinkludering. De inkluderes over en... Det har vært god inkludering i noen år nå, men de detter fort ut igjen, mange av de.
Og la, og det med, det et sånt annet lite spark, la pengene følge rettighetselevenes behov for tilrettelegging. Og når vi rett over på det som du snakker om med unge uføre, og også mulige alternativer, for det hjelper ikke med femårig tilrettelagt videregående skole, hvor incitamentet til skolene er at du får penger når du teller elevene på det tidspunktet to ganger i året, og ellers ikke så mister de stillinger og budsjettrammer og sånn. Hvis du går på den skolen i fem år, og resultatet er helt likt det alle trodde når du begynte. Det finnes faktisk veldig mange gode kombinasjonsløsninger, og det betyr at minst NAV og utdanningssystemet snakker sammen om at det går an å kryssubsidiere for å få folk i større fysisk yrkesaktivitet og alternative læreformer. Arbeidsgiverforeninger, stat og kommuner, ikke snakk inkludering, øremerk stillingene. Det er, det var vel en ordfører et sted fra Hedmark som er ordførerkandidat, Senterpartimann som er sengliggende, som sa jeg vil ikke inkluderes. Jeg vil ikke jeg heller, jeg vil inkludere meg selv. Og det er litt sånn, vi bruker så mye ord. Arbeidstakerorganisasjonen og tillitsmenn og kvinner. Ikke krev alle stillinger utlyst til enhver tid, vær så snill. Fordi det gjør, det hindrer, altså vi har så mye tett samarbeid med arbeidsgivere. Oslo kommune, som er kjempestore, masse ekstern utplassering. Og vi lager opplæringsprogrammer sammen med etater og bydeler i Oslo kommune for våre deltakere ute, følger dem opp ute på arbeidsplass, og så kommer du til den dagen hvor du skal vurderes og bli ansatt. Sorry, da kommer fagforbundet og alle andre fagforeninger sitt. De skal lyses ut i stillingene der. Og da ryker de. Hvis vi skal inkludere og jobbe sammen, så må vi gjøre det alle sammen. Og jeg er helt sikker på at det kommer til å styrke den norske delen av det velferd- og samfunnsmodellen vi har da. Hva er det som virker? Søkere til vårt system er ekstra sårbare. Jeg sier det på den måten. Erfaring og evalueringer viser at relasjonsbygging og tillit gir bedre resultater. Altså at en veileder og ett team følger opp over tid, men aldri lengre enn nødvendig. Vi vet hva nødvendig er, for vi kjenner de brukerne våre ganske godt. Og de bør følges helst helt i mål, og svært gjerne i en oppfølgingstid etterpå. Sånn som alt er innrettet i dag, så er AFT et tiltak hvor du kan være i inntil ett år, mulig to år, det er et NAV-sak, altså søker NAV-saksbehandler som godkjenner, og to år makstid. Og da skal du ha vært ute og prøvd deg ut hos mange arbeidsgiver og sånn, og du skal føre til arbeid så fort som mulig, og til billigst mulig penger for staten. Men personen bør jammen med å stå i jobben nå. Og bli der etterpå. Så det ikke bare... Fordi når vi må skrive ut av tiltak når du har fått mer enn 50% arbeid. Og da har vi heller ikke lov til å følge det opp lenger. For da skal det følges opp av svært travle saksbehandlere på NAV. Så det er noen sånne glipper innimellom. Vi er tett på søker, men vi skal aldri være det mer enn nødvendig. De eier sin egen fremtid. Og jeg påstår at tiltaksleverandører har i sum et kjempeverktøykasse, og det gir resultater. Og så må vi, hele feltet som jobber i Norge på dette området, tørre å bruke en annen verktøy, når du ikke har det i verktøykassa selv. Altså samhandling mellom skole, mellom NAV, mellom oss som er trofaste. Vi er trofaste leverandører av NAV sitt tiltaksregelverk. Jeg er ikke helt sikker på om jeg har de riktige tallene, Kenneth, men det kan du eventuelt oppsummere meg på etterpå. Men i vår bransje så er det jo også da delt opp i flere selskaper, og mange av de vinner anbud, som da er de anbud som tidligere var i skjermet sektor. Vi er anbudsutsatte i dag, og de heter også tiltak. Vi betjener ca. 17 000 personer i de systemene også, og 13 000 til 15 000 går til arbeid, utdanning eller aktive løsninger.
Det er en ganske stor gjennomstrømning på personer som kommer til oss, og de oppbevares ikke, skjønner dere, lenger enn nødvendig. Det er jo det vi har blitt litt beskyldt for i alle år. De er ikke så skjerma. De skal ut så fort det er mulig. Og i AFT-tiltaket, da, som er for de søkerne med størst bistandsbehov, vi må ha én ansatt jobbveileder per 6 deltakere, står i regelverket, så har vi hittil i år formidlet 49,7% på landsbasis, og det etter tredje kvartal i 2021. De utgjør, altså 4788 jobbsøkere har så langt i 2021 avsluttet dette tiltaket, og det er kun 21 personer på landsbasis som mangler oppgitt sluttårsak. Det kan hende at de bare løper ut døra og blir borte, eller flyttet til et annet sted fordi noen fulgte etter dem, eller sånne ting. Det er forsvinnende lite. Alle andre redegjør vi for, og hele, da nesten 50% går til arbeid eller utdanning. Det vi har sett under pandemien, det er at mange går til arbeid, men økningen i til utdanning, enten egenfinansiert eller finansiert av NAV, har også økt. Målgruppen er yngre. Forstand, NAVs forlengede arm, det er vi. La oss få lov til å være det. En formidling hos oss er en formidling fra NAV. Det går, rett, direkte inn i de tallene. Takk, unnskyld. Pratt mye. Tusen takk. Du trengte ikke si unnskyld, for jeg stikker med klokka til. Så det, så det går bra. Da skal vi over til debatten. Fra agenda så har vi fått fagekspertisen. Det er den andre endringen i dag. Tiril, velkommen. Bare kom opp hit og stell deg ved bordet, tenker jeg. Og den andre som skal diskutere er Jon Nikolaisen fra Civita. Vær så god. Hallo alle sammen. Hyggelig å ha dere her. Hurdalsplattformen er jo lagt frem, første budsjettet. Bygger den, den broen mellom de som trenger jobb og det, det vi ser trengs av arbeidskraft? Er den sterk nok? Jon? Nei, Tiril. Vær så god. Ja. Ja, hei. Veldig hyggelig å være her. Altså, det er jo tilsynelatende mye likt mellom den Hurdalsplattformen og den for eksempel Jeløya-plattformen som ble lagt frem av den forrige regjeringen. Det er mye snakk om inkludering og det organiserte arbeidslivet og så videre. Men så er det også noen forskjeller. Når man snakker om organisert arbeidsliv, så gjør jo denne regjeringen, legger jo økt fagforeningsfradrag på bordet, for eksempel inn i budsjettet. De fjerner tilgangen til økt midlertidighet, og de gjør noen sånne ting som faktisk da endrer litt ansvar og maktforholdene på arbeidsmarkedet. Så er det noen ting som jeg la merke til da, i Hurdalsplattformen, som jeg tenkte å si litt om. Det ene er jo at de skriver at regjeringens mål er full sysselsetting. I Jeløya igjen så står det høy sysselsetting. Man skal ikke overvurdere forskjellen mellom de to tingene, men når man skriver full sysselsetting og ikke høy sysselsetting, så forplikter det, tenker jeg i hvert fall, myndighetene enda mer. Det kan få konsekvenser for finanspolitikk, pengepolitikk, det vet sikkert Jon mye om, men også for hva slags tiltak og hvor langt man går, det er jo å sikre folk en jobb. Og jeg tenker også at en sånn løfte om full sysselsetting er et veldig naturlig mål for en sosialdemokratisk regjering i Norge i dag. I tillegg så skriver de at alle som kan og vil jobbe skal få muligheten til det, og det er jo det litt vi er inne på i dag, da, å gi alle de som står utenfor arbeidsmarkedet i dag muligheten til å komme inn, fordi det er jo en ekstremt stor ressurs som vi har uutnyttet i dag. Og da skriver de blant annet om å øke muligheten for å kombinere arbeid og trygd. Ja. Kan vi Jon, sikkert komme inn på senere. Ja. Ja. Jon, sto jubelen i taket i Civita når Hurdalsplattformen ble lagt frem? Ja da, for der var det masse å ta tak i, så det gleder vi oss til. Men jeg skal ikke foregripe det. Altså, la meg først si, for det første, tusen, det er veldig hyggelig å være her og se alle sammen. Og jeg tenker, jeg har lyst til å si det at, først, at det vi snakker om nå, dette feltet her, det er ikke et felt hvor det liksom er grobunn for veldig stor politisk uenighet i Norge, tror jeg. Jeg opplever heller at her er det sånn at alle gode krefter må dra samme vei.
i ekte sosialdemokratisk ånd. Ja, det bra du sier det. så her, og det jeg tror ikke vi uenige om målene, og vi skal ikke miste det av syne når vi begynner å snakke om virkemidler, for da blir det fort teknisk og komplisert. Men la oss holde på det, synes jeg, og nå tenker jeg på jeg ser ut i verden, til Sverige eller USA eller hvor man vil. Så glemmer man kanskje det, at vi et fellesskap her. Så jeg har lyst til å si det først. Ja, så det stor oppslutning rundt Hurdalsplattformen? Så er det sånn at det er mye bra i Hurdalsplattformen på dette feltet her. Og den satsingen på som de legger opp til på lærlingordning og arbeidsmarkedstiltak og sånn, det er jeg enig i. Så synes jeg, og jeg har skrevet en kronikk om det, altså det gjøres masse bra i NAV, og arbeidsmarkedstiltakene er viktige. Vi har akkurat hørt om en fantastisk flott innsats som gjøres for å få folk med ulike typer problemer tilbake i arbeid. Alt det der er veldig bra, og det er også noen forslag i sysselsettingsutvalget som jeg mener man burde følge opp, som går i den leia. Men det jeg savner litt, er litt det som du var inne på. Vi har en sammenpresset lønnsstruktur her i landet, og det skal vi ha. Ikke sant? For vi skal ha små forskjeller. Men det betyr at de som stiller dårligst på arbeidsmarkedet, de har et problem i forhold til det lønnsnivået de skal forsvare. Så jeg mener at vi må liksom ta det problemet litt innover oss. Og jeg fokuserer på de unge da, som detter ut av videregående skole, for eksempel, og blir gående. Ikke sant? Og det er mange av dem. Det er urovekkende mange av dem. Ja. Og jeg tenker at vi må rett og slett tenke på også tiltak som gjør at vi slipper å få dem inn i tiltaksbyråkrati, hvis jeg kan få lov å kalle det det. Og rett og slett bare få dem i jobb med en gang. Og jeg tror det finnes noen muligheter der, og det skulle jeg ønske at de fokuserte litt mer på. Det blir fort snakk om NAV og tiltak og sånn, og det er vel og bra, men jeg tror ikke alle problemer kan løses på den måten. Ja, vi skal komme litt tilbake til det, men du var også innom disse trendene, i tillegg til det du sier, at om de unge, så er det jo flere og flere eldre, som Yngve var inne på, og det er grupper som faller utenfor arbeidslivet, og samtidig så blir det en kamp om arbeidskraften. Tiril, hva er dine kommentarer til den situasjonen, til trendene? Ja, det er riktig. Man har jo liksom en stund, eller i diverse debatter, så er man bekymret for om det blir nok arbeidsplasser, fordi teknologien kommer og overtar, maskinene skal overta og sånn. Det viser seg jo, når man ser i hvert fall til Norge, at det er det motsatte som er tilfellet, at det er kamp om arbeidskraften, og det er heller mangel på jobber, da. Og det, ikke sant, det man snakker om i Norge i dag, er å øke pensjonsalderen, noen nevner 6-timersdag, ting for å liksom få flere inn i jobb. Det er mye man kan si om det. Men hvis du tenker på sånn mismatch da, kanskje. Så ser man jo at det er, som også tallene her i dag har blitt vist, at det er større etterspørsel etter de høy kompetansejobbene, og så har man også behov for manuelle yrker, yrkesfag, helsepersonell og så videre. Så der er jo den satsingen regjeringen har på yrkesfag, tenker jeg, en veldig viktig del av det å få de som i dag kanskje ikke får benytte de ressursene og evnene de har, inn i jobb, da. Ja, Jon, du tok spesielt fram de unge, og du har vel i Aftenposten i den kronikken din kommet med noen forslag for å få den gruppen inn i arbeid. Ja, så jeg er veldig enig i det Tiril sa nå om lærlingordningen. Altså, den må styrkes. Og det må jo skje noe både med utdanningssystemet vårt der. Det er et langt løp, men det tror jeg vi må se i øynene, at vi bør ta en titt på måten dette skjer på i utdanningssystemet. Jeg skal ikke si noe mer om det. Det er en lang diskusjon, det der. Og en del andre ting for å styrke oppfølgingen og statusen til yrkesfagene. Det tror jeg er veldig viktig. Og så tenker jeg at i tillegg til disse langsiktige tiltakene,
så er det sånn også, som flere har vært inne på, akkurat nå så er det en utrolig gunstig situasjon I arbeidsmarkedet, og det på en måte nå vi har sjansen til å få de marginale gruppene inn. Og den sjansen mener jeg vi må benytte oss av, og da må vi gjøre noe nå, som virker nå. Og da tenker jeg at vi bør fjerne, eller redusere I hvert fall, arbeidsgiveravgiften for alle nye lærlinger. Og alle som har vært langtidsledige, som langtidsledige, unge langtidsledige. Så de kommer inn igjen. Og så mener jeg at tilskuddet til lærlingeplasser må øke. Så vi får fatt I de som ellers detter ut. Ikke sant? Det både sånn at det mangel på fagarbeidere, noen faglærte, og det ved utgangen av 2019 så var det 7000 elever som hadde søkt lærlingeplass, men ikke fikk. Ikke sant? Det mismatch deluxe. Og jeg mener grunnen altså en arbeidsgiver som skal ansette en som aldri har vært I jobb, og kanskje har en litt urovekkende karakterbok med fravær og sånt, for at arbeidsgiver skal ta risikoen med å lære opp en sånn elev, så synes jeg det tullete at de skal betale for det. Altså, resten av utdanningssystemet vårt finansiert av det offentlige. Hvorfor skal akkurat lærlinger finansieres av næringslivet? Hva sier du til det, Tiril? Nei, det mye jeg enig I. Det altså, arbeidslinja står veldig sterkt I Norge. Det skal lønne seg å jobbe, men jeg tenker at man må også tenke litt mer på at det skal lønne seg å ansette folk som I dag ikke innenfor arbeidsmarkedet, for det vil samfunnet som helhet tjene på. Og så, hva var det siste du sa? Egentlig så det litt om hvor rigid arbeidsmarkedet skal være I forhold til det man hadde I gamle dager, hvor du kunne dra til sjøs, da. Altså det der, hvor spennende det? Kan man endre noen regler for å få unge inn I arbeidsmarkedet? Jeg tenker at det vi har vært innom I dag, om at dette med at du må ha en uføregrad, du sykeliggjøres på en stor grad inn I en ytelse, at vi må gjøre noe med det. Ikke bare tenke at du syk hvis du ikke kan jobbe. Altså, det utrolig høyt tempo I norsk arbeidsliv, og det heller ikke bare solskinnsdager. Det kan være ganske hardt og brutalt, og det passer ikke for alle I 100% 5 dager I uka. Sånn at gjøre noe som senker terskelen uten å senke lønningene nødvendigvis, men at staten bidrar da, til å gjøre det lønnsomt å ansette de som I dag ikke kommer inn, tenker jeg et sted å begynne I hvert fall. Ja. Da har jeg lyst til å utfordre deg litt, Jon, på det vi utfordrer NHO på. Ja. Altså, hvem har skylda for det? For at man står utenfor arbeidsmarkedet, det samfunnet eller den enkelte? Du snakker jo litt om strukturen I arbeidslivet. Så jeg tenker det noe av forklaringen. Altså at den sammenpresset I lønnsstrukturen gjør at samfunnet som sånn utsatt, for å si det på den måten. Da. Det en litt pussy måte å si på, men vi er sårbare I forhold til å få folk inn som ikke har en kompetanse som greier å matche lønningene. Og det må vi passe på da. Og som du var inne på tidligere, vi har ikke gjort så verst jobb I forhold til andre land. Men vi skal ikke lenger enn til Sverige for å finne et land som har høyere sysselsettingsandel enn oss. Ikke sant? Og så har de valgt noen løsninger som vi kanskje ikke vil velge, men det et tankekors at sysselsettingsandelen har falt, særlig for unge. Så det så vil jeg bare legge til nå mens jeg har ordet. I tillegg til det jeg sa, så mener jeg jo at det veldig viktig å følge opp mye raskere. Og du snakket om samarbeid mellom skolesystemet og NAV, det tror jeg en nøkkel. De som detter ut av skolesystemet, de må få tilbud raskt. De må ikke gå og slenge, som jeg tror mange av dem gjør, I et halvt år eller et år før de melder seg. Så der må skolemyndighetene sammen med NAV følge opp mye tettere, tror jeg, og kommunene. Og så vil jeg til slutt si at det litt å banne I kjerka her, kanskje. Men det også sånn at det en del jobber som rett og slett lovmessig stengt ute for folk under 18. Jeg, og jeg tror sikkert mange her, gikk med avisen da jeg var guttunge.
morgenavisen. Det ikke lov. Ikke sant? Det ikke lov å gå med morgenavisen for folk under 18, fordi det nattarbeid. Altså, folkens, dette tull. Ikke sant? Dette tull. Så det noen regler som noen burde se på, fordi all arbeidserfaring nyttig når man skal søke ordentlig arbeid senere. Ja, Tiril. Ja, jeg mener jo at det en grunn til at Norge ligger på topp på disse indeksene til FN og sånn, og det jo i stor grad institusjonene våre og det organiserte arbeidslivet, så jeg tenker at ikke sant? Vi har en lavere utvikling av sånn typ atypisk arbeid, det fortsatt hele stillinger som normen i norsk arbeidsliv, og derfor så skal man tenke seg veldig godt om før man gjør store endringer i det systemet som vi har i dag, som fungerer ganske godt. Også til det med om det samfunn eller individet. Jeg tenker at ja, Norge et land med ganske små forskjeller foreløpig, men det krever stadig mer å komme inn på arbeidsmarkedet, og det å lykkes blir så viktig da, fordi hvis du ikke lykkes, ikke kommer inn i arbeidslivet, så står du der uten fullt videregående kanskje, uten jobb, kanskje du på sosialhjelp, og det en sånn, det gapet der kan være ganske skremmende, og ulikheten. Altså, det blir mer og mer krise og ikke lykkes, og det, man skal ikke sykeliggjøre unge mennesker, selv om de sier at de er syke selv. Men jeg tenker at en sånn frykt for fremtiden, frykt for ikke lykkes, kan bidra til en sånn fremtidsfrykt og en stresssituasjon for unge, som rett og slett kan virke lammende, tror jeg. Så, og vi ser jo det at de som i dag ikke er arbeid, heller ikke har arbeid tidligere. Vi vet at disse tingene går i arv, og det følger de samme sosioøkonomiske bakgrunnsfaktorene som veldig mange andre negative ting i livet. Sånn at å jobbe med omfordeling, få folk gjennom videregående, styrke familiene og økonomien, tror jeg. Man også må faktisk, kommer ikke unna det hvis man skal få alle disse som står utenfor i dag inn. For all del, noen ordentlig syke og kan ikke jobbe, men det ganske mange som støtes ut enten av måten ordningen innrettet på, eller fordi samfunnsstrukturene gjør det såpass tungt og vanskelig. Ja. Men hva reaksjonen din på dette med arbeid på natta for de under 18? Hva tenker du om det? Skal du ikke gå på skole da, på dagen? Det er vanskelig å jobbe på natta da. Det gikk fint. Ja. Nei, som sagt så tror jeg at man skal tenke seg veldig nøye om før man gjør noen sånne store drastiske endringer. Man vet jo at nattarbeid og skiftarbeid ikke det sunneste for kropp og sjel. Men det at færre og færre ungdommer da, har jobb, verdt å se på hva grunnen til det og hva man kan gjøre for at flere skal jobbe. Fordi som man sier, Jon, at all arbeidserfaring er bra. Ja. Selv jobbet jeg i feriene. Det var liksom løsningen. Ja. Dere snakker egentlig begge to om at det nå en gyllen sjanse for å få flere inn i arbeidsmarkedet. Når man ser på tiltaksplassene i statsbudsjettet nå, så er det ikke, det matcher ikke helt hva man trenger. Hva tenker dere behovene akkurat nå? Altså, hvor stort tidsgapet? Tenker du på altså, hvor god tid man har? Ja, nå har vi et arbeidsmarked hvor man etterspør veldig sterkt arbeidskraft, og så får du litt tiltaksplasser, du får noen endringer. Altså, hvor stort tidsvinduet? Hva bør man gjøre, Jon, i tillegg til de forslagene om å øke fleksibiliteten? Nei, altså, akkurat dette med tiltaksplasser, altså, jeg kan jo fort svare at her trengs det mer tiltaksplasser, men ikke sant, her er det et budsjett du skal gå på, så jeg vet ikke om jeg skal påta meg den rollen. Nei. Men jeg tror det vinduet vi har nå, med så stramt arbeidsmarked, altså, antagelig er det sånn at det ikke kan vare så lenge. Som ble vist her i sted også, vi har unormalt et stramt arbeidsmarked, og det er på en måte da anledningen der. Og sånn kommer det til å være, jeg vil gjette på et år, halvannet, og så vil det normaliseres. Så vi har ikke, det er nå, og så det neste året, tror jeg. Ja. Og det bare å stå på, folkens. Ja. Ta en liten runde på anbudssituasjonen før vi stille lar det komme spørsmål fra salen eller fra nettet. Er det nå lagt dødt
anbudsspøkelse som har vært i departementet. Tiril, hva tror du? Ja, nei, vi får se da. De skriver at de skal regulere stramme inn på å gjøre det også lettere for ikke kommersielle ideelle og aktører å komme til, vinne anbudene. Det er jo et sånt paradoks at de tingene man ser for seg at markedet ikke skal levere, skal man bruke sånne markedsmekanismer på. Det tror jeg flere og flere ser at ikke gir så mye mening. Så får man se, det har jo så vidt begynt, så vi får se hvor langt det kommer, men jeg oppfatter at signalene fra bransjen er ganske tydelige, så vi får jo håpe at Tuva blant annet sitter hjemme og ser på. Ja, Jon? Nei, altså, dette kan jeg for lite om, må jeg bare si, men så, på meg så virker det jo som at jo, en sånn spirmodell, hvis man kan få flere inn under noe sånt, så ville det kanskje løse noe av det, men samtidig så er det jo sånn at her er vi underlagt noe EU-regelverk. Ikke sant? Det er noe anbudsregler som vi må, så det, jeg vet ikke hvor lett det er å få gjort store ting, men jeg håper at det er mulig å forenkle. Kanskje man kunne hatt litt lengre avtalekontrakter, så ikke det ble så mye så ofte. Og så er det sånn at det hører med til historien her at i den grad man får offentlig støtte, så må man jo rapportere hvordan det går, og så kan det sikkert gjøres enklere enn i dag. Jeg håper, og jeg håper de finner ut av det der. Men jeg har ikke så veldig mye å bidra med. Tiril, hva tenker du om det? Det er jo anbud, og så er det telling. Mye rapportering til NAV. Vi har en tillitsreform som skal gjelde offentlig sektor. Kanskje det er en tanke at den også skal gjelde attføringssektoren? Ja, det kan absolutt være den tillitsreformen. Vi får jo se hvordan den blir seende ut til slutt. Men jeg tror jo absolutt at særlig sånne tilfeller med dette her, hvor hvert enkelt individ er forskjellig, du vet ikke hva som skal... Du kan ikke sette liksom one size fits all på disse tingene, så tror jeg at en tillitsreform vil være veldig nyttig. Og til og med også tidsbesparende, at man ikke må rapportere på ting som ikke har noe å si. Man bruker ekstremt mye tid på det, tror jeg, i dag. Sånn at den tillitsreformen er jeg veldig spent på å se hvordan ser ut. Og hvis det fungerer bra i offentlig sektor, da, så kan det jo godt være at den kan og bør innføres også hos attføringsbedriftene. Ja. Så er det spørsmål til Christian? Ja, det er ikke så veldig, veldig mange spørsmål. Det er noen kommentarer, men et av... Det går jo egentlig litt på... Jeg tror jeg kanskje bare omformulerer det til, var reform 94 en lykke eller en ulykke med tanke på behovet for, holdt på å si, flere fagarbeidere? Er det et eller annet med skolen da? Nå var det kanskje litt grovt å si reform 94, men er det et eller annet med det teoretiske i skolen som har, holdt på å si, nå kanskje skapt et større utenforskap? Ja, Jon først. Altså, jeg tror absolutt det er behov for å se på særlig yrkesutdanningen. Det er, ikke sant, det er frafallet fra videregående skole er særlig høyt innenfor yrkesfagene. Så kan det være mange grunner til det, som ikke nødvendigvis har noe med utdanningssystemet å gjøre. Men det er likevel et tankekors, synes jeg. Det er noe med plasseringen av yrkesfagene her i byen som jeg synes er veldig rar. Altså, alle yrkesfaglige linjer i Oslo er på østkanten. Hvorfor det? Og det er... jeg vet ikke, men jeg tror... Jeg har aldri skjønt... Og nå er jeg litt amatør, altså, så det er mulig jeg plasker ut i det, men jeg har aldri skjønt hvorfor folk som velger yrkesfag, og antagelig mange av dem ganske skoletrøtte, skal tvinges gjennom et år med akademiske fag. Før de får lov til å gjøre noe. Kanskje de skulle få lov å begynne i lære litt før. Men det er noe så. Det er mulig, det er sikkert mange meninger om dette, men jeg synes absolutt man bør se på særlig yrkesutdanning en gang til. Og så er det noe med, det er kanskje også noe med hele utdanningssystemet, altså inklusive grunnskolen. Fordi det er en del, når det er obligatorisk videregående skole, så er det en del som begynner på videregående skole som ikke har basiskunnskapen som skal til. Tiril, hva tenker du om reform 94? Får vi en ny skolereform med en ny regjering?
jeg håper skolene kan få litt arbeidsro egentlig, ja. Men jeg er jo enig med Jon i at man må satse mer på yrkesfag, og da er jeg veldig tullet at bare de at alle de som er flinke på skolen skal bli anbefalt å gå på allmennfag og ikke ta yrkesfagretningen. Man snakker alltid om å heve statusen på de yrkene, og det må man faktisk, og det handler jo litt om lønn, og det handler om hvordan man snakker om det på, og derfor så skal man jo ikke undervurdere heller da, hvor vanskelig eller hvor flinke de er som tar disse fagene og yrkene og de som jobber der, i stedet for å liksom si at ja, de er ikke så flinke på teori og sånn. Det er masse teori man må kunne for å bygge et hus, for eksempel. Så det er også de flinkeste, må også velge yrkesfag. Så, mm. Ja. Per Christian, er det noe mer spørsmål? Ja, så er det litt spørsmål her, det her med kombinasjon av arbeid og uføretrygd, og få til gode systemer for det. Jeg vil egentlig bare ta en refleksjon litt ut fra det du sier, Jon. Fordi du egentlig ønsker at man må gjøre flere, rette inn innsatsen enda litt kraftigere mot unge før de kommer i tiltakssystemet. Det er liksom så få som mulig kommer dit. Så få som mulig kommer i tiltakssystemet. Mm. Og så må det vel være et mål i tiltakssystemet at så få som mulig kommer til uføretrygd. Ja. Ikke sant? Og så må det, men så må det kanskje være et mål å få flere også til å kombinere uføretrygd og arbeid. Og at det er egentlig en jobb å gjøre på tre nivåer, hvis det kan gå an å si det sånn. Ja, så, ja, hvis jeg får lov å svare. Ja, det, så jeg mener, og jeg tror jeg skrev, så vidt jeg husker i den artiklen også, at det jeg mener at man må se alvorlig på det forslaget som har kommet også fra sysselsettingsutvalget om å gradere ytelsene i forhold til arbeidsinntekt, sånn at det er mulig å kombinere spesielt AAP og med ordinært arbeid, hvis jeg kan kalle det. Fordi all erfaring tilsier at det er mye lettere å få en jobb hvis du har hatt en jobb. Det, ikke sant, det er noe av det viktigste kvalifikasjonen for de som ikke har så mye utdanning. Det er når en arbeidsgiver sitter med søknaden, så ja, er dette en person som møter opp på jobb? Ikke sant? Det er det viktigste, ofte. Tiril? Ja, jeg vet at LO har vært kritiske til den forslaget i sysselsettingsutvalget om å kombinere trygd, eller den modellen de legger frem, da. Men jeg tror jo man er nødt til å se på hva man kan gjøre for at ikke det skal heller være en sånn system som sluser folk inn i en uføretrygd heller enn inn i arbeid. Ulike måter å kombinere det på, det tror jeg man ikke kommer unna, rett og slett. Hvis man skal nå mål om full sysselsetting og få flere jobb, som jo må til da, for å øke skatteinntektene og for at folk skal ha det, ja, unngå fattigdom og så videre. Så det tror jeg man er nødt til å se på. Det finnes sikkert ulike modeller, og man kan begynne et sted. Nå skriver regjeringen at skal begynne med de nye som kommer inn i ordningene, og særlig unge vil bli prioritert, og at til syvende og sist er det kommunene som har ansvar for å gi dem en jobb. For å, ja, rett og slett bare gi dem en jobb. Hvis ikke markedet har en jobb til dem, så må kommunen gjøre det, og så skal man derfra komme videre da, inn i ordinært arbeidsliv. Ja, flott. Nå har vi vært gjennom mange temaer. Vi har vært gjennom trender og økonomi og matching av kompetanse og arbeidskraften. Så jeg vil gjerne takke dere for denne runden. Og så si til de som følger med at hvis dere har flere spørsmål, så vil vi, både vi og Per Christian, svare på de på Facebook i etterkant, sånn at dere vet det. Og så tusen takk for innsatsen. Bare hyggelig. Takk skal dere ha. Takk skal dere. Da er det Kenneth som skal avslutte seansen fra NHO Arbeid og inkludering. Vær så god, Kenneth. Takk skal du ha. Tross bedring på arbeidsmarkedet, gode konjunkturer, så er det altså alt for mange som strever med å komme inn på arbeidsmarkedet. Og når det er bedre konjunkturer, har vi altså større muligheter til å hjelpe utsatte grupper inn i arbeid, som Erlandsen sa. Men når etterspørsel øker etter arbeidskraft, reduseres alltid nivået på den arbeidsrettede innsatsen rettet mot de med helsemessige og sosiale utfordringer. Ganske enkelt, for det er slik at tiltaksnivået tilpasses situasjonen i arbeidsmarkedet.
Er det gode tider, så tar man ned antall arbeidsmarkedstiltak, plasser i arbeidsmarkedstiltaksplasser i arbeidsmarkedstiltakene. Til tross for at 70% av de som går i arbeidsmarkedstiltak er der av helsemessige årsaker. Det er ikke den ordinære, de ordinære ledige som fyller arbeidsmarkedstiltakene, men det er de som av helsemessige årsaker står på utsiden. Så i stedet for et system som tilpasser seg situasjonen på arbeidsmarkedet, burde vi hatt et system som tilpasser seg situasjonen i utenforskapet. Bare for å illustrere. Gode tider betyr at vi neste år kutter i arbeidsmarkedstiltakene. Men utenforskapet vokser, og det vokser så kraftig at uføretrygden, altså økte utgifter til uføretrygden, øker med 7 milliarder kroner neste år. Det er nesten like mye som vi bruker på arbeidsmarkedstiltak neste år. 9 milliarder kroner. Norge bruker minst penger på tiltak i Norden. Danmark bruker 3 ganger så mye penger som Norge. Sverige 2 ganger så mye som Norge. Tiltaksnivået i 2018 var 75% av tiltaksnivået i 2006. Siden 2011 har tiltaksnivået blitt redusert, med unntak av i år på grunn av koronaen. Og utfordringen går langs flere akser. Vi passerte i forrige uke 1 million alderspensjonister. Det har vært en økning på 300 000 alderspensjonister de 10 siste årene. Og de 10 neste årene kommer 300 000 til. Situasjonen nå er at vi har flere nypensjonister enn nyutdannede. I fjor ble 64 000 mennesker alderspensjonister i Norge. Og det ble født 52 000 mennesker. Den utfordringen vi har beskrevet og debattert i dag, er ikke en aktuell situasjon nå. Det er en situasjon som vil vedvare i 10 år fremover. Og demografien slår hardt til i hele Europa, mens vi løste det store behovet for arbeidskraftsbehovet i 2007 med stor arbeidsinnvandring, så er ikke den muligheten lenger til stede. Det er gode tider i Europa, og demografien er utfordring over hele fjøla. Og da må vi tenke nytt. Jeg liker særlig den tanken som har vært debattert her i dag, om at skjæringspunktet mellom utdanning og arbeidsmarkedstiltak må utvikles. Alt for mange unge faller ut. Vi må hindre folk i å havne i stønadssystemet. Og vi har tiltaksvarianter, som Erlandsen viste til, som kan hjelpe flere i å bli stående i arbeidslivet uten å ta veien om trygdesystemet, uten å ta veien om arbeidsavklaringspenger, for å få den hjelpen man trenger med skreddersøm, sømløse tiltak for å komme i arbeid. Vi har muligheten til å gjøre noe, men vi må gjøre noe raskt, og vi må være forberedt på å bruke mer ressurser på å lykkes. Takk til dyktige foredragsholdere som har tatt oss gjennom dette feltet. Takk til Karin som har ledet oss gjennom disse morgentimene. Og takk til dere som har fulgt oss her i salen, og dere som har fulgt oss digitalt. Vi er på ingen måte ferdig debattert. Vi kommer tilbake med ulike vinklinger på dette temaet fremover. Og så vil jeg takke foredragsholderne spesielt. Jeg har en gave med som jeg skal sørge for blir levert på en smittevernvennlig måte når dette møtet er over. Så takk til alle sammen, og takk for engasjementet og interessen for dette feltet. Takk. Mm-hmm.